I denne sesongen av 24 blir Jack Flower bortført av den svært mektige mafiabossen Don Salieri. Du skal gjøre sin tjeneste. Du skal stjele den beryktede Che Guevara-diamanten fra Cuba. Du finner diamanten i CH-bygningen, utstyrt med high-tech utstyr, sikkerhetsanlegg og vakter. Du har nøyaktig 24 timer. Men hvordan vil Jack Flower gjøre det? Vil han slåss? Vil han kjempe? Eller vil han bare rømme? Følg med i den tredelte serien av 24.